Askan Robert opp på Masta. Skal vi slå tida til han Hjelme, som jeg var ledsager for noen år siden. Det gikk ut så fort da. Var så sliten av masen fremover. Men jeg tror det skal gå bedre, vet du. Men jo at vi skal forbedre tida litt av opp. Vi husker ikke på hvor mange timer vi brukte sist. Det skal halveres. Det skal vi sjekke da. Ja, vi skal her, ja. Nå skal vi rota 1. Ja. 438 meter. Håper det er over havet, da. Da har vi kommet til første utsiktsposten. Det huset vi ser fra hotellet. Vi går oppi der. Og så har vi Benidorm. Borti der. Og så bakom trærne her ligger stranda. Og der har vi Altea borti. Eller der, kanskje. Det er et lite stykke klatring igjen, da. Jeg tror ikke det var bedre å være ledsager for den gamlingen. Den andre her, han stopper jo ikke her. Endelig stoppet han litt, han jo. Liten pause. Ja, denne var jo god utsikt, da. Skal vi sjekke utsikten? Ja, det er en enorm. Fjellrekken. Og så en digre mast, da. Og så har vi beachen med Altea og stranda ned der. Hvor det for øvrig er et trialatonløp på gang. Det vil si at de svømmer litt til høyre for det moloen. Og vi var litt for sent å melde oss på da. Vi tenkte vi skulle melde på Berit, men det rakk vi ikke. Han får en eller annen Robert sier at det er triathlon. Han er jo så nøye ute på høyre. Ja, vi går det. Faktisk i 3 kvarter, ganske nøyaktig. Og toppen inn i rekkevidde. Vi har den der. Var det lang tid da? 3 kvarter. Der er 4. Ja, her er 2 minutter avmarsj, og klokka er 12. Og vi skal være ned til senest 12:30. Tror jeg. Ja, da har vi gjort 10 minutter. Men vi er faktisk, jeg skulle jagge meg ved halvvis, så vi kommer til å perse nedturen og noe voldsomt. Så vi sprang ifra en sånn maraton. Ja. Vi sprang ifra en gjeng i hvert fall. Ja, jeg vil tilbake til første rastreplassen omtrent. Jep. Var det 20 minutter? Ny pers. Ny pers. Eneste pers. 21 minutter og 48 sekunder. Hva er det? Jeg har det i lomma. Da er det drikketid. Mens vi spaserer ned til damene som ligger ved poolen. Så snakkes vi. Hei, Johan.